Okay, thanks for working. Put some off. Four minute distract. Here's some yells, Fraud. Kickers. Det som skulle løpe på CL som skal spørre Charlie. Ikke en opp hit. Fyre inn. Ok, holde inn. Det var en som ikke klarte. Følg med nå. Holde inn, så du hit på hele. Stickers. Fjellvård på grunn. Jeg må ha en egen decursor. Den tikker ut hver gang den kursen. Dispel, folkens. Dispel. Grog, Polia! Syd, Polia. Grog er tilbake. Ok, mistet vi noen. Vi mistet Tim. Kommer til Tim. Tim har kommet til Tim. Fortis hadde flink. Rapids kommer til Tim. Vi prøver på her. Kloken, Tim. Ikke fel av det. Dispel. Det er Warriors på den siden her som trenger dispel. Henter. Ok, Henter, hvordan går det? Skal vi poppe i P-box, eller går det bra, ok? Nei, det er masse... Ja, 1, 3, 1. Hvert 2, 3. Ave, ta en chillvål nå. Ave. Infernals. Kom igjen, Infernals. Drep dem. Mitra, få Ave opp. Bare en blessing of potation, Mason. Jeg ble død. Der ja, det er nice. Det er to Infernals. To Infernals. Har han imba DPS på siste 5? Han har imba DPS på siste 5. Grog har ikke skillball, stemmer? Stemmer! Da vil jeg gjerne ha Fjellvård, hvis det går an. Vi kan få det til. Healer skruer av Magonsøvna. Bare heal, Max. Men jeg vet liksom om en bondshot, ikke Grog?
Det ser bra, gutta, kom igjen da. Fokus nå. Fokus. Få heals opp. Heals opp. Det går bra med posisjon. 8%. Fairward Grog, Fairward Sid, Zephyrus, Fairward Sid. Krukstad Grog. Sid, min borte, Sid borte. Finish him, finish him. Sid har fått. Finish him. Han healing nå. 5%. Grog har ikke fått den da. Grog må ha. Grog har ikke fått. Takk. Krukst. Fyr på healing, max healing. DPS, folkens. Ikke Recklessness. Kom igjen. Smell ned 2%. Dette klarer vi. Lol. Ikke dritegrud nå. Hold on, special protection. Bare ta med ro, gjør som vi har gjort hele tiden. Han har hardstående. Range DPS. Range DPS. Mage'a. Healing på grunn. Virker som hun gjør mindre damage når resting protection, stemmer det? Jeg er paladin, jeg gir en paladin DPS også, det. Du er nå. Ja! Ja! Null! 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 Trykk! Search spell da. Ah, sjekk! Dobbin drir ned! Hahaha! Finns det bra! Hva skal de? Hvorfor en ring? Det er siste bossen i spillet, så glemmer jeg å sette opp. Vi får være litt. Sånn er det kanskje gøy. Så jævla fett, ass! Faen. Jeg vet ikke om det er å si en kjent, men også bare drukna i en million ting. Jeg tar meg først ned på dos. Ja, bra jobba. Skal sies. Beste DPS nå. Beste hjelm på slutten, ass. Respite, ja. Du sa noe med Hearthstone også, så da var det invite. Ja, jeg vet. Ja, det kan jeg. Jeg leder resten av kvelden. Hva skal du? Jep, på. Skal du se om du med skala? Poeng og sett. Å, faen! Jeg misser deg, så får du et svei der, ass. Jeg har klart å ha svært mulig. Skal du noe med paste, eller? Jeg har ikke lurt, ja. Det blir ikke billig, Ichigo. Nei, det gjør det sikkert ikke. Hei, Sid. Har du lyst til å gå alene, eller? Jeg tenker om det, da. Du er tanker. Du har bruk for det. Ja, men... Ikke sant? Kom igjen, da. Få i andre brett for din. Altså, tanking-messig er det ingenting som slår den ringen der. Det er ingenting som er i nærheten.